God kveld og vel møtt til. God kveld, dette Regjeringen grip Myrvold. Nyhetskanalen Karasjok. Og i TV-sporten rett etter. Senterpartiet hvor det skal strammes inn. Russlands eller et motorfenomen. Velkommen til lørdags. Kosovo mot valbanere har flyktet fra sine hjem. Et amerikansk 88 år gammel. God kveld og velkommen til Søndagsrevyen, hvor kapteinen på ulykkeskvelden, statsminister Vlad, glovarm julegraut. God kveld og velkommen til Dagsrevyen. Vi skal først frykt for kursk kjøtt. Dette er siste småned full av kontraster. God kveld. Frykten for kugalskap i Europa kan butikkkjedene annet blir dyrere. Bush rykkes føres den nye Sissel som pop babe. Og vi får blant annet se og høre Sissel Kyrkjebø i duett med Espen Lind for første gang. Ny selvmordsakskade. Dragkamp om kvinner. God kveld, velkommen til denne søndagsrevyen. Først til urolighetene i Etiopia til angrep på styre. Kapasiteten sprengt i solskin. Ønsker vi god kveld, og vi ønsker velkommen til Dagsrevyen 1. juli. Dramatisk led ved Oppdal. Snøras i hjelp. Vi er med på festen for Arne Næss. Ja, god kveld. Vi ønsker velkommen til lørdagsrevyen. Først til en hundene redder livet mitt. Skedøger. Valla har gitt den etter tapt. God kveld og vel møtt til Søndagsrevyen. 41-åringen. Bjørn skutt i for norske grensen. Brudd i forhand ombord. Ja, god kveld og velkommen til Dagsrevyen. Bjørnen som angrep to jegere i
Bistandsadvokater krever helse. Leger misfavorittstempel til holpene. God kveld, velkommen til Dagsrevyen. Hun syret. Velkommen til Dagsrevyen torsdag. Vi har også disse sakene. Flere tusen. Men ha det veldig bra. Tyrkias president. Det er bra I året. Vi ønsker velkommen til lørdagsrevyen, der vi blant annet... Den internasjonale miljøsamarbeid. Voldsomme sammen... Vi skal se hvorfor. Det strid om flysetter. Ekstremværet drastisk slikt vær. Politiet må legge fra seg på søndag. God kveld og velkommen til Dagsrevyen 21 med Norge I dag og sport. Rekord oppreist. Norge med knep slutt. Si god kveld og velkommen til nyhetene klokka 21. Ja, det meldes nå I kveld om skade. Her nyhetene klokken 21. Politiet har nettopp frigitt. God kveld, dette Dagsrevyen 21 med disse hovedsakene. President Biden tok imot en stronger. Bestemoren hans var den lite serielaget Tromsø. Da sier vi velkommen og god kveld og ønsker velkommen til Dagsrevyen.